Hei og velkommen til Nytt Liv. Tenkte jeg skulle komme med et ord av oppmuntring i denne tida som vi lever i. Og da vil jeg bare lese et ord fra Hebreerne, kapittel 12 og vers 26. Der står det. Hans røst ryster jorden den gang, men nå har han lovt og sagt, enda en gang ryster jeg, ikke bare jorden, men også himmelen. Dette enda en gang gjør det klart at de ting som blir rystet skal bli borte, fordi de er lagd, fordi ting som ikke kan rystes alltid skal bestå. Det er jo sånn at i denne her koronatiden så er det mange ting som har blitt rystet. Og du har det kanskje opplevd det i ditt eget liv. Alt ifra, det kan være at du har blitt syk, det kan være at du har blitt permittert, det kan være at det er noe du kjenner eller i familie med har opplevd at økonomien har blitt rystet. Og om vi ser rundt oss på en måte institusjoner som har liksom tenkt at disse er jo bare sikre som banken, som står og rystes virkelig fordi at fundamentet, på en måte, markedet har på en måte blitt helt endret. Altså, hvem hadde tenkt at flyselskapet skulle slite, for eksempel, sant? Og så plutselig så skjer det noe, og så ser han at de sånne her fundamentene som vi hadde bygd ting på, kanskje ikke var så fantastisk sikre likevel. Og her sier jeg Guds ord at alt som kan rustes, skal bli rustet, for at det som ikke kan rustes, skal bli stående. Og sånn er det. Gud kommer til å tillate at ting blir rustet, ting som vi har satt vår lite. Ting som vi tenker at, ja, jeg har min trygghet i dette. Jeg har min trygghet i at banken er sikker, eller jobben er sikker, eller et eller annet som er sett over lite. Men så er det sånn at den eneste som faktisk kan sette lite, det er Gud. Gud har kontrollen. Selv om alt annet skulle rustes, selv om himmel og jord skulle forgå, står det, så vil hans ord alltid bestå. Sånn at Gud, han er den samme i alle situasjoner. Uansett hva som møter deg, så er det sånn at Gud er der som din, lyft og skrev det, min faste borg. Og han er vår faste borg. Når alt annet ryster, så kan vi bare sette vår lit til han. Og så vil han løfte oss gjennom. Altså når vi går gjennom dødsskyggens dal, så er du der. Så er du min kjepp og min stav. Du er den som leder meg gjennom. Selv tøffe ting. Så jeg vil bare oppfordre deg, eller oppmuntre deg, du som har opplevd at ting har rustet. Sett en lit til Jesus Kristus. Sett en lit til Gud Faderen, som er det, den evige, som aldri blir forandret. For om ting har rustet i ditt liv, så når du da setter din lit på han, så bygger du livet ditt på et fundament som ikke vil bli rustet. Så en liten oppmuntring til deg i denne tida, bare løft dine øyne. Løft dine øyne opp ifra dine problemer. Løft dine øyne opp til han, og skal du få oppleve at han er til å stole på i alle situasjoner. Så ha en herlig dag. Gud velsigne deg i Jesu navn.